Dette er video nummer 11 i en serie på 10 om Snåsamannen. Jeg håper du har sett alle de 10 videoene om Snåsamannen. De finner du et eller annet sted her på YouTube. Men til slutt så har jeg bare et lite hjertesukk, for det har irritert meg i så mange år over at media, spesielt tabloidavisene, ganske ukritisk har hyllet og skrevet om Joralf Gjerstad gang på gang på gang, og gitt dem så mye gratis markedsføring. Men journalistikk skal jo egentlig handle om å granske ting kritisk, stille de vanskelige spørsmålene, og det føler jeg aldri egentlig har skjedd med Snåsamannen. Det har vært en slags symbiose der med at aviser skjønner at hvis de skriver om Snåsamannen, så får de masse lesere og klikk og selger aviser, og da er det kanskje ikke verdt å ødelegge det ved å på en måte ødelegge ideen om at han er en fyr med spesielle evner som er interessant å skrive om. Og det er veldig rart, for hvis jeg hadde vært journalist, så hadde jeg sett ufattelig mye spennende ting å granske når det gjelder Snåsamannen. Og jeg er ganske overbevist om at en eller flere av disse sakene vil gitt mange flere lesere og klikk enn det disse her litt dølle, ukritiske historiene om at han har gjort en eller annen kjendisk frisk ville ha. Så da Margaret Dolin kom med en dokumentar om Snåsamannen for noen år siden, så lagde jeg en liten liste med ting jeg skulle ønske at en sånn dokumentar hadde tatt for seg, men som selvfølgelig aldri skjedde. Men så er jo på dette som en liste med ting jeg skulle ønske at pressen ville ta for seg, før det er for sent. Jeg mener, Snåsamannen har vel ikke så veldig mange år igjen å leve, og jeg skulle ønske at vi kunne få noe kritisk journalistikk rundt han, mens det fortsatt ikke blir sett på som bare ufint, som det kanskje vil gjøre når han er død. Så min innstendige oppfordring til dere journalister som eventuelt måtte se på dette er, bruk gjerne ett eller flere av disse tipsene, og lag litt skikkelig god journalistikk om Snåsamannen for en gangs skyld. Så her er lista mi. Det første punktet jeg skulle ønske en journalist hadde tatt tag i, det var jo å snakke med ekskona til Bjarne Håkon Hansen. For Bjarne påstod jo at Snåsamannen hadde helbredet sønnen hans for kolikk tilbake på slutten av 90-tallet. Men ekskona hans, altså mora til den gutten som visstnok ble helbredet, er jo uenig i dette. Hun mener at det aldri skjedde. Så kom en liten telefon til hun, snakket med hun, og fra hennes side av saken. Kom og lage noe kritisk journalistikk rundt alle de spådommene han har hatt som er feil. Det blir jo liksom hevdet at han er klarsynt og alt mulig sånn, men som jeg viste i en tidligere video her i denne serien, så har han jo stort sett tippet feil når han skal spå om fremtiden. Så hvorfor ikke lage en sag der han gransker disse spådommene systematisk og viser om han egentlig har noen mirakuløse spådomsevner, eller om det bare er tipping og ganske dårlig resultat. Og det kanskje største skupet av alle måtte jo være å snakke med denne kvinnen som han påstod å ha gitt synet tilbake igjen. Hun som hevder at han overdriver ganske sterkt når han påstår det, og som strengt tatt aldri var blind i ordets rette forstand. Kom og ta en prat med hun og få hennes historie. Det hadde vært ganske interessant. Så hadde jeg ønsket at journalister kanskje tok for seg alle sånne her klokkeklare eksemplene på at Snåsamannen bedriver det som kalles for cold reading. Altså at han fisket informasjon gjennom å stille ledende spørsmål eller komme med påstander med høy statistisk sannsynlighet, og så modererer seg etter hvert som han får feedback. For eksempel som jeg sa i en tidligere video, at han kan si, «Åja, du bekymrer deg over kreften», fordi han vet at nesten alle mennesker på et eller annet tidspunkt, eller flere tidspunkter, bekymrer seg over å ha kreft. Så det er jo en påstand med ganske høy statistisk sannsynlighet for å være rett. Og hvis du da faktisk er bekymret, og er ganske emosjonelt usikker og redd, så vil en sånn påstand kunne føles som veldig sann og ekte, liksom. Hvordan visste han det om meg, når det egentlig er en påstand som vil gjelde de fleste? Kom og se på alt dette her, og forklare det til lesere så de skjønner hvordan Snåsamannen faktisk opererer. Og ikke minst, kanskje jeg sier litt om hvor skadelig det er dette med å skape sykdomsfrykt hos folk, for det er jo absolutt noe som burde vært kritisert når det gjelder Snåsamannen. Kom og gå disse her fantastiske historiene om for eksempel hvordan han helbreder Petter Northug, eller fant disse tre kvinner som ble tatt av et ras oppe i fjellet, som heller ikke er spesielt fantastisk historie hvis den går inn og sjekker de faktiske forhold, eller denne såkalte døve gutten som han påstod å ha gitt hørselen tilbake, eller igjen denne jenta da som visstnok var blind, som hun jo ikke var, som han påstod å ha gitt synet tilbake. Kom og gå inn i alle disse historiene og sjekke
tida, sjekke hva som faktisk skjedde, snakke med folkene, prøve å finne dokumentasjon, og så lage en historie som forklarer og viser at her er det jo egentlig ikke noe fantastisk historie allikevel. Jeg skjønner at det ikke er så spennende ofte for en journalist å si at denne historien ikke er så fantastisk, men når det gjelder fenomenet Snåsamannen, så er det jo både viktig og nyttig og veldig, veldig spennende journalistikk og nettopp gjør den gravejobben. Og heller enn å gjenta til det kjedsommelige denne påstanden om at Snåsamannen ikke har tatt penger for det han gjør, kommer faktisk til å gjøre litt research og snakke med disse folkene som helt åpenbart har gitt penger til han, og som innrømmer at de gav penger til han, og som i for gammelt har vett at det var underforstått at det var vanlig å legge igjen en slant penger og sånn. Kom og bare skrive en artikkel om det, så kan vi få lagt den myten død en gang for alle. Og ikke minst kommer jeg å sjekke blant alle disse påståtte 50.000 pluss menneskene som skal oppsøke den. Kom og gå litt systematisk til verks og prøve å finne alle eksemplene der han ikke hjalp dem på noe selvs vis, for det vil jo være sannsynligvis gitt lang nok tid, de aller aller fleste. Og hos deg der de faktisk hevder at han hjalp, kom og gå inn i sykdomshistorikken på en del tilfeller og prøve å finne ut, er det sannsynlig at det var Snåsamannen, eller var det svingende symptomer og fikk de annen type behandling? Dette er jo superinteressante ting som ofte er relativt enkle å gjøre hvis man bare velger å bruke litt ressurser på det. Kommer å være litt kritisk til at han for eksempel, som jeg har sagt tidligere, hevder å kunne overføre kraften til andre så de kan helbrede kreft, eller at han aldri vil la seg teste. Kommer å skrive litt om det og vise litt hvorfor det er problematisk og hvor mye fantastisk det ville betydt for verden hvis han hadde gjort det og det viser seg å være sant. Kommer å ta noen sekvenser som viser hvordan Snåsamannen jobber, for det finnes jo masse intervjuer med han og materiale han kan ta av. For eksempel når han snakker med folk, og så demonstrerer hvordan han bruker cold reading. Der kan han få med seg psykologer, tryllekunstnere og andre folk til å vise at i det eksempelet der, så bruker han disse og disse teknikkene, og han kan vise og forklare til folk hvordan dette faktisk virker. Kommer ta for seg alt det andre jeg snakker om, som regresjon mot normalen, eller denne dobbeltkommunikasjonen til Snåsamannen, der han hevder å anbefale skolemedisin, samtidig som han tilbyr å markedsføre veldig, veldig intenst, et alternativ som er mye raskere og mer smertefritt og alt mulig. Kom og peke på alle de tingene som helt åpenbart er kritikkverdige, heller enn å bare ignorere det i år etter år etter år. Så poenget mitt er at jeg tror det finnes en lang liste med ting som er superinteressante å lage god journalistikk om. Og min innstendige oppfordring og ønske er at det finnes noen journalister der ute som tør, noen redaktører som tør å gi dem den friheten, til å skrive noen gode kritiske saker om Joralf Gjerstad, fordi det er masse å ta av, og jeg garanterer at det har gitt masse klikk. Vil du se hele denne lista, så finnes den i en bloggpost som er under her. Og takk for at du så på, takk for at du abonnerer, og deler, og liker, og bruker disse videoene i serien om Snåsamannen i diskusjoner og debatter du måtte komme i.